På femte har vi Simma med en herlig velkomst. Yeah. Vei mot en som skal sitte her og... Ja, skal du ha sjanse på det da, Simma? Få først med to skal du få alle tre! Det blir akkurat som du skal gjøre. Simma får også fjerde med treffsikkerhet på to fronter. Rett opp mot A-side tegnetvis. Simma får den første, får den andre. Og da blir det for lett når han får plukke med seg tre. Skal du få den fjerde også da, det gjør du selvfølgelig. Veldig bra spikker, Simma nå. Tredje går til Rubinos blodtørste sololøp. Litt moro også når man nerd som får sjansen her. Da skal vi se åpningen blodes om nok for mulighetene. Litt usikkerhet tror jeg fortsatt for Lions. Ut på kurv veier som faktisk kommer. Rubino er så aggressivt han hopper gjennom og får med to mann også. Sif kan ikke bombe på sånne skudd som det, om de har lyst til å vinne matchen. Det går litt selvfølgelig på skuddkraften også, men Rubino har spring bare gjennom og plukket med seg alle sammen nesten alene. Det er første det sender som sier at nei, jeg vil ha en nå da. Vær så snill. På andre ser vi Synex med en flott noscope. Skriv og ta så jeg kan ikke da. Nymeren går rett ned. Og da vet jeg om å få bekreftet at ok, det er faktisk B. Sier tre siste medlemmene. Det går med Synex med dobbelt på direkten. Ja, det... De type skuddene ser du ikke hver dag. Det andre snowscope der var faktisk sånn vittig. Og første går til Nimmerens lange smoke-duell. Skaper det samme magien skje på ny? Ja, det virker som at han nesten var lenge for dette laget. Nimmeren ser ut at han er helt flasjet, men han får allikevel med seg to! I jøssen han. Tre gjennom smokeren og nesten fire helt. Yes. Han treffer godt. Og han fortsetter å dundre gjennom centuries også. Nå får han bekreftet at han er der. Og du kan faktisk få med deg enda en her, Nimmeren. Den baiten skal være nok. Og... Åh, tre! Tre hitpoints. Ja, det er Nimmeren også. Den runden der var bare pent å se på.